Hanna. Ikke helt som de tror. Vi tar dem! Han tok kappen! Hei, Hanna og Olav. Gura og Emma! Dødens sti. Følg meg. Jeg tar meg en liten lur, jeg. Ikke gå. Hei, er du også fanget her? Skal vi rømme? Da går vi. Ha det. Ha det. Denne filmen er laget av Jon Alexander, Madeleine og Hanna. Ha det. Kjærlighet med døden. Kanskje vi skal ta litt mat og drikke? Ja, det høres godt ut. Hei. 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 Halla. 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 Au! Oh, shit, var det? Oh, shit, klokka. Hvor skal du? Au! Eirin. Anders. Gaute. Ha det bra. Velkommen! Skal vi spise kake i dag? Ja, kanskje. Takk for oss! Hesten, the movie! Kom tilbake, hesten! Ok. Hesten! Jeg skal nok ta deg! Eva og Adam. Skrik!